Bibelen eisen. Det hjelper av Bibelen når man taler. Jeg husker jo om en påskabåskap, men han kan skal være litt sin ærvesen enn hva folk råkner vi. Det så er sånn at jeg vil huske om forskjene, så huske vi alltid bare veien om det er underfotlet som vi da østene har minst i morgen, at Jesus døyer oss oppfatter og pynene og alt det her som han fører kjøkkenen, og det er fantastisk det har vært innfyrt. Men hvis vi får lyst da etter lyst i morgen, så er det fjallepratet om kjøkkengenga, og jeg halte jeg lukket vel alt som jeg får si, at en trobeløyde som jeg sa fra ungen av, til det at vi har bytt bådskapet opp ut vei. Vi har også kallet den evangeliske bådskapen, og så har vi et som øyder til oppbygging. Skal vi prøve ærlig, jeg synes ikke det slett ikke alles. Absolutt ikke. Og da man sier den evangeliske bådskapen, så mener man at Jesus står ut og galt av krosset, og vi prater om fellesskolen og trykker oss framvis. Og hvis man har nærket til oppbygging, så helder man til at det har ikke hjemme en evangelisk møte. Og jeg trykker. Og jeg er ikke god. Jeg trykker. At nekk folk kommer bare til evangelisk møter og har gjort nekk var klant sex og de har hørt alle døgnene som skal trykva, du skal trykva, du skal trykva, du skal trykva, du skal trykva at de mangler en undervisning for at det at trykva og enda finner jo en sånn mening at hvis du tåser om nekker båshatt så blir det beina vi til lov det halte jeg en stor trobløy så det som jeg ikke gjør det ikke tåser snakk om krossen og Kristus det har vi minst i morgen. Og til en fantastisk pastor, men jeg er ikke på to så synd om en postjene som en postjene som en endreløsning. Det er det kjøttet sier, kære viner, Jesus står i det galt at du krosser flyttene synder, og du får syndene for djevig. Det er pura rett. Det er ikke gale ved du. Det er ikke gale ved du. Det er pura rett. Men det er bare nek for løyt. Hatt er nek for løyt. Hatt er bare halve båskapen. Båskapen er nek større enn hattar, enn bære hattar. Hatt er samme måte som, hvis du husker noen til at en lærer, nå er jeg selv lærer, arbeidslærer nå, men også ting til at bøtten ikke tikkum kommer lærer seg mer, og skal lære det jeg ser. Og bøkstøver, ja, jeg kører i øsene, ser jo alt av her, det er ikke min mening, men lukker meg ikke, og så lærer det, så sier bøtten, bør jeg første deg, A, B, C, D, E, F, G, jeg tror ikke jeg først skal se, du er litt på uttalen da, A, B, C, D, E, F, G, synes ikke at alt av øyne, vi lærer det og lærer det. Og nå er vi kommet opp i tredje klasse, og bøtten er til å lære stadig, A, B, C, D, E, F, G, alt av øyne. Og nå er foreldrene jo. Så er foreldrene, nå kan det være veldigvis en appelsen. Nå må du først ikke være ved appelsen på et annet måte. Så sier anker, vi lærer seg, har du ikke møter appelsen nå? Nei, jeg har ikke møter appelsen. Men hva skjedde de som nå? Jeg har ikke møter som bådskap, da Kristus står i Golgata krosset. Men det er ikke det ene som skulle høre. Det er ikke et liv. Og les evangeliet, les det hva Jesus sier, og han vet. Og tog trykker vi, da vi tok som pastor, så skulle vi fære til å oppbrunne pastoren. Da jeg var oppe i morgen, da jeg gjør det til helen av Klara, så la jeg mest til at jeg vet ikke hvordan det blir til, og det er ikke mye virkelig at jeg klarer ikke å ta seg til det som vi har fyrrøkket. Og tog virkelig at jeg leser ur Ermos på kapittel 12, og til første, men det gjør jeg vel ikke. Første posten var hans, helt skjøtt. Det var sånn her, at som jeg nevnte i morgen, at det er god, det er drivet den første fødda, da er det at han farer rekker falt ut. God sier ut kapittel 12, nu kommer slag. Nu får jag tid att vara fru från far. Jag ska göra det. Och så säger han. Nu skulle de täcka ett lamp. Och ett påskalamp tog det som en gel. Men vi brukar bara lamp för det mår påskalift. Man säger. Och så skulle de täcka ett lamp. Och så skulle de träffa ett lamp till försvistje. Visst det är för far i husen. Så skulle de döjla stå hos en äggf. Det är det och ta funda sig om allt detta kostar äta. Och vi vet att vi äter imist. Jag kan kosta 28 för riktning. Jag vet inte vad bollar här ut. Vi vet att jag vill säga. Som man løste å ta seg. Og da de så hadde gjort det her, så skulle de sitte klar og fer, og så skulle de tenke blåve, og de skulle smyrje blåve av døra seg. Da de angelen kommer, og for å drepe den første fødda, så da de så ikke blåve, så skal de løpe forbi. En skulle øyne påskene, Easter, men øyne Passover, og for å forbi. Da de sier at de så ikke blåve, så fer jeg forbi. Så langt her for Ørsel skal jeg ut. Ørsel helt til at de var bjergeie, da visste for at de var jøter. Nei, hvis vi forstod dere, at han ikke blå var av døra stedet, da han ikke var.
så døg du kjalt om du varst omskåret, kjalt om du varst en jøde, ja, om du så var sånn Moses, så døg du. Det var blåve som gjør det månen at angelen ikke fører inn og drept den første fødda og ferie til Israel. God gav dem en løybøyning hvordan jeg skulle gjøre. Og tog sier han, middelanna om etter lampe, at det skulle være lydeløst, det skulle være fullkom. Hatt ikke om det er mynd av herren Jesus, som vi leser av det i Johannes, da er bare en skjæren, «Hikk, lam, god, som teker bort sin drømsins». Og vet du, det er jo i Jesus brev, og så ikke jeg videre, endre løs i blå i hans, så hatt det Kristus. Men så sier han etter, og i vers 14 her, jeg skal bare lese det, ordstapere, «Hese dæv skal være tekken minnesdæv, og til skulle halte han som høgt og fri herren, til skal være tekken av i fyrkipen, at halte han mann etter mann». Ikke bare til noe som heter. Dette skal være en evig fyrkipa. Tog er det her for inn, og dette avløses av Herren Jesus Kristus, han blod lampe, og er det fisk og poste. Nå, hvor vil det to som heter? Tog, postene og prestatjenestene, og også prestatjenestene i gamle testamentet, de har utrolig enn ikke postene gjør. Jeg hadde nærkant jeg også om hvor tog ut og utvalgte seg levittene her. Det är nog också grundläge för det. Halt att det går bara tog lyftarna ut. Ja, nu vill jag gärna ta en natt. Jag väljer en i bilden och bilden Josef var en gammal man. Levi. Helt enkelt på andra vatten. God kör inte på andra vatten. God är planlagt. Han lägger inte tingen till rattes. Men är det för att ta som tän så får jag spela är det prästar och nu tjata sig med. Onkel säger ganska nej, det är det inte. Jo, det är det. Och det är flera prästar inne här. Och jag hoppas att alla är prästar. Og jeg kan ikke vite om alle prester. Jeg var bare til som er tryggvant, til som er endreført, kvinner til å bøte, unge til å gå om, til alle prester, alle sånn. Så tog er det at jeg har møte tog, jeg har kattlet til dømes, og jeg har kattlet til stravgjømmer, pastoren, og jeg har kattlet selv til øvelsen. Men jeg har møte tog, jeg har kattlet en person som prest. Det er bare sørg. Alle tryggvante er prester, om det er tællet litt, om det er bare en oppgave samkomne, og til å vaske vedkommende, så det prester. Kvinner eller menn, ødler prester. Og lortet bare etter sned, hva Peter sier, og Peter, 4. Peter 1-2, kjent såles, 4. Peter, kapittel 2, vers 9, men tid du utvalgt at, og legg som mest til, kongelige presterskap. Blod ikke sin tur, kongelige, vet du, kongelige, altså sier det, ja. Kongelige presterskap, høyla og tjå, åkner folk, för att hit skulle, och vad skulle vi göra som prästar? För att vi skulle kunna göra dikter hans här som kattlade tecken ur myskron in och underfotla ljusut. Så allt tryggvande är och prästar. Vi skulle kunna göra dikter hans här. Vi är och kongliga prästar. Är det lika kongliga som Margareta drottning? Vuxa tecken till, visst inte jag va? Och till döst, är det en tryggvande så är det en kongliga prästarskap. Allt är och, och tog är det. Så enaste grunden för tredje för att bli frälst, nej för att bli präst till det är att frälst till ända fötter. Och tog igen det så ont folk. Men så för att alla spår inte. Var det prästar i gamla testamentet? Ja, det var det. Och det säljer här är vi fram in och säger kvöj teg god och utväls här levittarna. Jag kan säga så mycket som det är. Hvis det är inte postur över Jesus och Golgata kross så är det inte prästar. Och hvis det Ange postur var det gamla testamentet, huxum at lampen, blåa jag dora stav, så var det helt rönt till prästa. Det här är näka vi kört andra gel. Kvar efter jag läste kökning bubblan kvarst var, så kom jag förbi, särskilt för jag var med ospök, där kom jag levittarna. Så jag huxum omkna, i halvtid, jag var omkant hui, hörst en att tala om levittarna, som jag vaks upp, jag säger inte, jag har inte hörst det. Och i halvtid levittarna är den bästa mynden jag har samkom, i halvtid det är näkt bättre mynd jag, än att ursäkta för ut av Egyptaland, jag levittarna är. Och vi vill ta detta fram till, jag vill visa det kunde att vi tar som påskene, så är påskene inte bara Jesus dag och vi ska tryggva, vi drar rönts i honom, men det är en ändorlösning, det är en priser som god till hur galde vi, han galde vi, galde vi blå vi av bocka och tarva, och som vi läser i Efsusbraun 8-6 så säger han, honom, alltså i Kristus, här har vi ett ändorlösning, vi blå i hans herra, fyra djur sindan, ett nöjrydget om hans herra, ändorlösning märker att vi har käppt ut. Och året här, av frommalen mestrer endeløsning til en trealer som du kunne være til Paulus livet, du kunne kjøpe en treal til en som var inne og kjøpe trealen og setter han fru igjen en opphatt, og så er han fru og det behandler om at han endeløsning og det er det som er suttet ved presten
Nu, nu kan du slå upp. Slå upp I fjärde Mosebok, kapitel 3. Vi kan du eisen färg in I kapitel 8. En väldigt mat I eisen här, men jag vill stöja färgen att jag vill hålla dem till hända kapitlen och hes, hända parten ut. Här så jag vet att Gud säger vid Moses, fjärde Mosebok, kapitel 3. Och vi läser från 11 versen. Fjärde Mosebok, 3, 11. Här får vi det vita. Kvui god tek seg litt vittatna, og kvui, hva det grunnt er under tøy? Her sender du. Herren taler vi Moses og sier, vers 11, 12. Svørst 12. Tu sarsht, jeg har sjolvur tidsi levittanar ut i middel ursasmenn, og I stegin fyrir allar frumborn, frumborn allar, og I åpen mauerluf, middel ursasmenn, og levittanar vore mui nok, tui mer høyrer alt frumborn til, Tan dagen drap allt frumboi I Egyptalandet. Halka I mer allt frumboi I Israel. Bæja fölkje og fæje. Mer harranun skal da høyra til. Sær du? Nu syng god þetta. Ta I bjargæi, ta fyrstu fötta tja tikkum, så smurði det blau av dórastan. Ta blau, ta mun prysi, ta mun gold. Eg gav hann upphatt fyrir það. Ta vil sija, bæði spær frels og bjarg og så sit fort jeg frøyr så lever jeg som jeg vil. Nei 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 så godt. Nu øy allar der fyrst og fødde personar, altså hannar og Israel og at du I øst vil halda gott falskt for du skilt. Jeg øy alt frumbor. Til mun okt. Til jeg læst kjente. Jeg bjarga et øymen her og tog jeg det mun okt. Så I stedet for at vi tar alle de første føttene, vi sier bare en til Paul, en til Janus, en til Janus, en til akkurat noen blod. Helt unger og omkring, så tar vi oss gatt, for jeg gjør det nemmere, så tar vi bare en høyla at ut. At leve ut. Som bare at det kan man si. Vi tar henne ut, og så kan det være, og tar skolen, så vi har særlig halvgare til moen, tar I moen og den, til jeg har kjapt tar forstendig å lese. Så vi tar alt fra bordet, og I stedet for levitte at den, så har vi finnet til I øye. Så det? At det løsning parst av frelsen. Det veldig mindre at det ikke øyne I okkene, at vi drar høyla, og det høyla og sier til suyes. Vi dyrer av blåe Kristus, han leis kjent okko. Nå vi hans her okk. Det ikke mot liv. Det mot øyne minnes hver post. Det en lang res om livet, sier Paulus. Og tog jeg, så sier onker, ja, men jeg kan. Det ikke personlig det her. Det kan bare høyla at det uten. Nei, det veldig personlig. Det som ikke vers 44, samme kapittel. Så sier herren at Så skulle det telja at latten av alt så ord, og tog øyne til fjøren med oss på røysene, numbers, enskene. Her det en telje hva gjør. Så tar jeg talt alt, og så stender jeg på en, og I vers 44, ta tala I herre ved Moses og sier, du skal teka levittene her, og I stegen for alle rinner frumborene, med den russelsmens, og fæle levittene, og I stegen for fætorra. Og levittene skulle høre mer herre noen til. Men, som løysegjald fyrir tar 273 tar frumborn vissjelsmenn og gjør fløyre enn levittar. Nå sier han troblødgen at det har talt alt saman, så det 22,000 levittar, men tar frumborn som han bjargar til 22,000 eller 22,000 og 273. Det vil si at det mangla 273 ui. Så sier Gud, Så jeg må hjem til min også, jeg må få oss fyrt det. Til jeg har lest kjentor til min også, til jeg har større skuld fra fruer, så må jeg gjelda mer enn opphatt. Og da det, jeg skal ikke lese at det går langt ned, så skulle du gjelda 5 sekler for hver første fødder. Du får enda vite hvordan jeg tar blod over alt av rockene ut her på det. Så du synes ikke hvordan jeg aktivt god der. Han jo fullstendig til. Han vet akkurat hvor det fungerer er, som han endret løst, og han sier, nå tar jeg tar, det mangler tar. Så må du gjelda mer enn opphatt. Det en veldig mynd av sangkommet, av god gyrokniska, det god bjargar, det god frelser, det god til løst okken ut, han galt I okken, vi dyrer blå I Kristus, så vi hans her okken. Det vil si at hver den øyneste øyn som ikke lever for herren, og bare lever for seg selv, som tryggvand, han en kjøver. Han stjeler. Han stjeler fra herren. Hver av tikkum, jeg funnet jo på, vi stiller at det kan bare gjøre, håper ikke jeg fra frøsta, håper ikke fra frøsta Rune sier, så er så kulde aldri ut fra sin trepå. Vi stiller at det kan være at Rune fyr inn, og vi tar kameraer inn, det ikke, og han fyr inn, og han fyr nyr på seg som vi tar samlet inn, og han teker 200-300 kroner, og kører der lomma. Hvis vi vet at det er forferdelig,
Det det som måste köra. Men det faktiskt det vi gör. Det vi lever för oss själv. Vi stjäla från Gud. Gud äger mitt liv. Kui amen av ikke mer om etter tryggvande. Kui sier vi at alt er 24, 24, 24, 24. Det er fantastisk. Kui minner vi ikke akkur av å si, jeg vet at at han første fødde god, at han første fødde, og at han første, og han åtte i øsene i åken tar. Han åtte i ask. Og så ofte det ikke sånn, vi er hukset til dømes. Og ødler prester. Vi er ødler endre oss. Hvor så ofte det ikke sånn, hvis vi hukset om bare vi teka, om han tror bare at kjenne. Hvis nu Jonny Kjemmen mitt i høyla for at Osla penger og han kjøpte seg en veldig borg og kjøpte seg en listjakt og sendte fra Facebook nu i Bahamas og nu vi der og han gjør sånn gitar og ringdana, musikker og alt det der folk hadde blivit blokkeret jeg tror bare ikke rett der Kevin, du akkurat lykka lukka rattla bruka dina penger så du har ikke dina penger som du tjener du har ikke dina liv vi har dalt at det er fullstendig han skreft opp at det er Nu, angen av åkken i øye. Du god øye med og leser kjett meg, han øyer øst alt her som jeg øye. Og tog er det, mine penger, ikke mine penger. Vi vil ofte si, ja, men jeg har jo arbeid for 4.000 penger. Slutter ut fatt. God du giver deg evnen. Han øyer alt som du øyer. Angen er rattla Øsla. Angen er rattla livet for seg selv. God øyer øltrykkvande, lykke mye, hva for oppgave, hva for tjeneste, det har vi sagt om. Jeg tror metallet er alvarsamt. Jeg vil ikke stjæle fra god. Så hvis du tjener nekva penger, gjev penger til herra. Bruk ikke bare til sjåva. Du har ångan rett til det. Ångan rett. Og du skal starta til svars fyrir det. Ta øyne av det. Lukka så vel som Jonny Kjemmen som i Bahamas nu, altså mynden som han sier. Akkurat på samme måte. Det er allvarsamt. Jeg vil være kristen. Vi døy ikke om sjåv. Og hette her i mynden av forstyr. Vi kunne grata som vi vera vilja. Men hvordan er mitt liv? Hvordan er det i halsen for herra? Hvordan er mannen der og Og hørste, hvordan er mitt liv? Livet for meg selv. Hukse jo, en dag kommer, ta ferie jeg nødde herre, ta ferie høy. Nå er det videre endre oss. Hvis det 300 og 233 personene, det skulle til en opphatt gjaldast, hvis det skulle fri. Mye navn til Gud, i øyder. Så hadde det veldig videre kjept ut. Hadde det en par strøt. Hvis det så ferie nå til 26. kapittel, i samme, Østen 4. Mosebok, Det slår opp kapittel 26. Hva var så oppgaven, Kjallam? Hva gjør det god, så vil du vite meg. Hvor leser kjeft i andre, og hva var oppgaven, Kjallam? Det det som skulle ikke etter her nå, særlig han. Nå vi startet på 4. Mosebok 26, og vi leser vers 23. Og her sier han etter, 4. Mosebok 26, 23. Tøyr av levittene, og i talter vore, Vers 23. Vore 23.000, ikke 22.000, 23.000. Atler av mannkjene, middeltarra, fra manar og gammel, gammelån og oppetter. Tar vore ikke talt det samme vi hinn uskjelsmann. Vi til at ønsken arvalodor, vergiv og tøymon, middelen uskjelsmenn. Nå heter jeg først å lese atter og atter. Og i fjore mølspøk, femte mølspøk, og det blir enda med å lese det Josu atter. Jeg har strikket under her, så vil jeg lese Bibelen. Det stender atter og atter. Det hadde kommet inn i landet, det hadde skulle bytte landet ut med henne her, henne her, etter og atter her, så skulle det ikke lete Levi få nækren arvalot. Vet du hva det er? Du er syk og tarren. Jeg er i arvort herre. Ta har du ikke til hendan høymen, du vet han. Ta skulle du simpelthen bare tjene godt. Og for en veldig mindre hatt ikke Østen, tog som ordentlig løtt. Ja, vi er Østen kjept ut, vi er ikke av hessen høymen. Vi skulle leve i hessen høymen, ja, vi skulle brev for åkken, men til ikke, jeg har ikke livet fyrir jeg får en karriere i hessen høymen. Jeg har ikke livet etter fyrir til jeg, jeg har livet fyrir herra, han sier dikter. Og så hvis vi ferdig den 5. Mosebok, kapittel 20, og her får vi så suttje velja for at oppgaven til presten og bør. Alltså, levittaner, 15 mosbok 20, levittaner var kjepter ut, tar var ender lastig, ta från barnet, var kjepter vid dyra blåve fra lampene, etla gedene, som mynd av Jesus, og på samme mat vid golden, vid transer og akt. Vi har jo stil enn han har hjemme langer, vi drar digen ut, og vi er av honom. Men hva var så oppgaven til presten? Og hva var oppgaven til akko? Ødland tryggvant. Her leser vi til 5. Mosebok 20, vers 8. Her stender. Om hesa tøyina, skilti herren at levi fra til a bera sottmala ørsk herrans, og til a standa fri asjan herrans,
og tæna honom og signa i navn hans som tør hava gjørst til hendande vers 9 tui fekk Levi kvørste parst etter arva lot saman vi brøver og søgnum herren arvor hans så som herren godtun hefur sagt vi han fantastisk at akkurat det som akkurat lot nu 8. vers 1 han sier om hesa tøyna skilti herren at Levi fra til a bera sottmala ørsk herrans nu sottmala ørskin hva er sottmala ørskin mynda av alla ditt jeg har ikke stå for en av det jeg kunne brukt nekva tøy på det jeg kunne mørne på det sottmala ørskin høysheidon hon hei launa og så hei hon nai stål om hana sottmala ørskin trygg vi er nai dekkar du launa et sikker sottmala ørskin er mynda av herran Jesus Kristus var hva er oppgaven kja presten ikke alle er det som oppgaven men Jesus fører tar skuld og bera sottmala ørsk herrans tar skuld og bera herran Jesus Kristus ut, man kan säga, tar skuld og bera tar skuld og vidare men månen inte åkken, vad sa vi, vad ska det här det är inte vi som bera Kristus det är Kristus som bera åkken Kristus han är oj åkken, han är oj åkken och läxa märkte, det kommer att bli lite lätt och läxa märkte tar skuld och bera sottmala ørsk herrans tar skuld och bera, alltså Jesus Kristus mynda till alla og til å standa fyrir Asjón Herrans. Tar du uppgave av hver fyrst av ætlæk, mell ætlæk, fyrst av Sottmann Ørstjen, fyrst Kristus, og så standa framan fyrir Asjón Herrans. Tar skulle du vera framan fyrir honom alltid. Tui måtte ta skiljast ut, tar måtte ikke vera som høymren, tar måtte vera ærvelsinne, så sa tar kunde vera framan fyrir Asjón Herrans. Så tar kunde liva samma vid honom, og vera samma vid honom. Og hva skulle du så gjøre? Vi gjør det. Altså fyrir Asjón Herrans, og tæna honom. Og hva standa dr vi har signat annor. Tar du uppgave över över att signing för annor. Att akkurat samma uppgave till oss som livet är. För den enaste en person som samkommer som tryggvande hever hälsa uppgave. Öll häva hälsa uppgave. Och att det är allvarsamt. Så säger onkor, ja men jag följer mig så vajkan. Jag följer mig så sövjan. Ja men särskilt det handlar inte om hur du är. Ja men att vi Jesus, jag följer inte Jesus är det. Jo, kära vänner, vi skulle inte gå och bära Kristus. Vi skulle bara föra ut med den falsen och leva samma med honom. Det var samtliga vi igen. Du kan läsa vid och i Lorsla Berra Kolossebrand 8, tjej och tjej. Ta emot med det god kunskap på så rukt till er och ut till er med den hötningarna. Hetta löntramal som är Kristus och till kom vän dördarna. Vi har Herren Jesus Kristus i oss. Vän dördarna. Vi har vännerna i oss som mycket tæna urum falci vi, tui det a vi kunnu signa, ikkje kvart eru, kvart tu erst, men tui Kristus i okkom, ta vi liva saman vi honom, ta vi skua han, og ta vi så ferast om middelen falcine, uti til daglian, ta kvart i arbeidnum til bæmiska matar, ta det at vi östne signa under falc, vi kunnu bia fyrir ham, fyrir forbund, ta var östne uppgang tja taima, og tui sier Paulus et, og så sier han vi vers 8-20, og vi kan lasse brann av 20, vers 8-20, han kunngjøre vidt, ta vidt amina hverst menneska og læra hverst menneska vi öllum vursdomme fyrir at hei kunne løya hverst menneska fram fullkom i Kristus. Heitra okkur uppgava, er vidt amina, mas fyrir Kristus. Og så sier han, fyrir hetta arbeidu æsini er strugje vi kraft hansara som veldiga virkar vi mer, sier Paulus. Hvor var kraften her? Til Kristus rujan. Jeg tås ikke om mine kraft. Jeg tås ikke om det som megna. Det som megna er som Paulus til å drepa til Kristus. Men en brøyding for fram, jeg lever fram for Arsene hans herre, og tog det at jeg nu er livet for jeg signer andre mennesker. Vi har krøtja med Kristus, så tja hvor han er, og jeg er enda løster, jeg er ikke, meg selv, og tog det, dette er mot mal, og dette er mot meg. Hatt jeg for øynest i øyn tryggvante personer som hever hans oppgave. Øtl. Lett dere vel minnast til hattar av Hesu Pasko. Så vi er jo som vi kunne signa Hesu Fertsen. Vi vil kunne signa deg. Og hva er det ikke allvarsamt? Det som vi ofte husker oss om hettar, som vi husker rannig om sysken til hettar, folk sier ofte om George Miller eller dømmes, hei 2100 bøtt, da han var gammal, som levde i trygg, og ånders var større, hatt det hei aldri klar. Jeg klarer ikke å leva for Kristus. Kære dit, at som slim, om det er allvarsamt. Gusset ber deg til at folk så sier jeg til at jeg er frelst. At jeg kunne tryggva at Jesus Kristus døy ut av Golgata krosset og jeg rønnsa at jeg vil døyre blå i søgnen til at tryggva at jeg er fullt og fast oppa. Men sånne folk kunne ikke tryggva at God du gir dem kraft av livet og nytt liv. Hvordan var det så at han tryggven er gav nok til at du ikke kan tryggva hin med henne?
at det tal utrolig hardt. Du er nemt jo faktisk sier, jeg tykker Jesus nøyde og Golgata krosse. Men Bibelen lærer ikke på det. At det fantastisk. Så er snart høyde du med utro ham. Men livet så snart, ja, men hvor hever du ikke trygg til at trygg at han løsning ikke ut her i nytt liv? Selv om det er langt verden som vi kommer, jeg vil ha alt og løsning. Hvor er det ikke vi sier at han ikke bærer rett og kjør dere, men han løsning høyde ikke dere. Hvor sier vi ikke å løsning at det er nytt av den personen som sier, jeg klarer ikke, jeg megner ikke. Han stjeler etter fra herren, han sier det er god, det er ikke mentor. Vi tås ikke om hva du er, og hva det er, og hva vi klarer. Vi tås om, vi sier ikke personen av det evangeliske møte, og han sier at du kan få syndene av virkjøven, du kan rense av fra alle synd, du kan få fullkomne Kristus, som sonen min til å ha i morgen i bønnen. Og det er en fantastisk sannløs. Vi sier ikke vi igjen, og sen så sier vi henne, ja, men det klarer jeg ikke. Hva sier jeg så? Du skal ikke klare det, kjære bror og søster. Det är det här vi ska göra. Och det är på samma mat att vi prestar till annars än tjocken som det ödlen gör. Vi tås inte om vad vi klarar. Vi tås om att Kristus är ojöken. Vi tås att vi lyckas så väl som vi tror att Kristus dör för våra synder och gör det fullkomna med Kristus Jesus. Vi blir i synen på samma mat skulle vi så som det tog i möten. Skulle det liva i honom. Det skulle också liva och tryggva att han löjer oss och löjer oss in och i sitt annars. Alltså allvarsamt. Alltså mer till allvarsamt. Og du sier Paulus er det etter, og i 17. Korinth kapittel 4, det er som Paulus renner penseletter ut, han sier, 17. Korinth 4 og vers 5, ikke åkken sjolvar prætika vid, men Kristus Jesus som Herre, åkken sjolvar som tænare, tykkere, fyrir Jesus er skuld. Vi prætik ikke åkken sjolv, sier Paulus. Paulus blei lagt under fyrir, du er forvøyker, du er forvannelig, du er middelåkken, du er sterskert at du skriver brøv, så sier Paulus her, Tisker. Jeg prater ikke med sjalva. Jeg er bare en simpel tæner. Jeg er bare en kanal. Jeg er bare et øylet som god åpenberer sitt kjøkken. Hvis det bare er det, så er det livet. Så sier han øyer. Hatt av vers 5. Vi prater ikke om sjalva. Så sier han, vers 6. Tøy, hvor er månen? Tøy god som beg at ljøset skulle skuina fram ur myskene. Legg meg ikke til. Her var ikke ljøs. Det var myskene. Det som gjør ljøse, det ikke det at jeg tar sammen, som så. Nei, det Gud som ber at ljøse skulle skuina fram ur myskene. Øsne, kunne du si, øsne han, og jeg har lært det skuina ui gjørstvåkere. Fyre av kunnskapen om dårlig Guds, i Asien Jesu Krist, skal lyse fram. Da Kristus lyser og viser hvor han og da han øker hjertet, da han blir større ui okken. Da det Asien hans som skuiner ut, og vi færre sikten andre mennesker vi, er vi rørelsen. Vi lyser Kristus. Utan at vi det ut. Jeg tog seg av en mann oppe i år som har fortalt det før. Han vil jo ikke ha et antallet gjerne, han har mist alt for de andre og alt det her. Så sier vi han, helt det så sier jeg at du, ut i unge underskresen som du er stå i, er ikke tryggvann, er ikke livet som er tryggvann, han sier jo, og en person tror. Vi suttjer at Kristus i hånd. Det sast kærtid. Da vi suttjer videre deg, de er langere som livet, da vi får livet for Kristus, da vi får livet for Kristus, da vi får suttjer. Det skuiner ut. Det ikke så som det en grønn farve som kommer ut, eller en god farve som kommer ut, men det ene som kommer ut, det kommer ut av mennesker. Da man møter så vekk, man ser Kristus ofte. Skuiner ut av henne. Veldig ofte, det synes vi at mennesker litt tro. Det kjer det, mennesker. Så ofte man ikke oppmuntrer, man møter henne, yes, halleluja, Jesus, alt det der. Fantastisk. Og hatt det til som øyre ser meg tjokken, og tog sier at det skuiner frem til Gud. Og så sier han, verset, dette var Lise 4, Gjørs, verset sier han, men hentan skatt heva vid og i løyrøyløtten. Hvor er det løyrøyløtten? Løyrøyløtten var ganske vanlig. Det var ikke brukt til nekt, du har aldri funnet på han, hvis du skulle gatt fri tjauven og i en løyrøyløt. Det er aldri gjørst, men Gud gjør det. Hentan skatt heva vid løyrøyløtten, hvor? Fyre at henne og mettere kraften skal være fra Gud, ikke fra oss. Tvist lesa við austur Korinth. A góð til útvald sett her sum lúti hevur at duga. Vit hugsa av sjálvt on John blei frelstur, so heyr við at ørtil brøð. Eða sjú sjú sé at Cliff Richard er frelstur nei kvar, og fer kamant av ta han blei frelstur, og at hevur an ikki sjá stóra brøð. Góð vel ikki ta sum størsti er sum heim. Góð vel ta sum anki er. So góð kan sleppa av alt. Ta fer góð gongt. Leiru lesen ta blú ofta for góð. Ta blú ofta for flott. Det er troblåsen her. Da vi velger å suttje, tog er det er så å møte det opp mot. Han kan bruke Jekvann Jakobsen, en klown som meg, meg ikke allerede. Han er øyestrånger, en bygd av fred. Alvor av oss, som helder vi oppstreip, helt ærlig. Forstidlig at det er god kan bruke alt.
Tøy við þeir loyðin, ikki tað við þeir stóð. Lat vera við hitchin við þeir sjálva. Henda skatt hava við þeir loyðin. Ja, vanali loyðin. Jo vanali þeir eru, jo meira myndli þeir eru, jo meira verða kraften innan oi. Meir og hvor þeir hetta Kristus sum loyði. Til hann sum við litur upp. Og det tær sum so fantastisk umrænt. Vit eru endur lost. Hvussu nek fólk, hvussu oft hava þeir hugt at fólk. Kan Gud bruka hesa? Gud brukar øyli ofta þeir sum við slett iver høver ikke høyt å råkne vi. Hvordan ofte er god ikke kjørt enda hjem til skammer hvis hun er vursdag? Hvordan ofte han hever han ikke? Jeg husker jo mine søver, skal vi kjøre livet nå. Jeg husker jo mine søver, og en liten jenta som var så glede med sundagsskolen, hun har hørt om Jesus. Hun tar skøyne av henne. Tar skøyne av henne. Og så kommer en sånn klokker av henne, og han visste det, den jenta var en trygg vann. Så sier han til henne, hvis du kan prekke for at Jesus er til, så skal du få 5 kroner. Han vant det at dere smulig av henne. Hon stekker upp henne løtt og fokuser henne løtt. Så sier hun, ja. Hvis du kan spreke på Jesus ikke til, så skal du få 20 kroner, sier jeg. Hun fordoblet det, ja. Så lette hun aldri halte at Gud bruker de større. Nei, han bruker de som ikke har vært tøye. Det er alvarsamt, det er en veldig oppmuntring for dere. Og så gjør det så medtelig alvarsamt for dere som lever det. Så minst til, vi som minnes postene, Jesus døg ut av Golgata kross for dere synder. Han ble straffet for dere synd, og han ble dømt og gjør det synd, og han røs opp av det tredje dagen, hvis han er røyen fullkomne. Han er jo galt til prusen, som han sier, og Jesus brev han at skjei, og i hånden her av et endreløsningene, vi ble i hans herre 24 syndene etter nøye, rydtje døme hans herre. Til seg at vi er sett til suges. Ikke å rønne pumpbåken opp for i høyden, at alt skal synes godt ut. Nei, sett til suis, så vi bruker tøy sammen med henne, så vi kunne leve sammen med henne, så vi kunne njøte henne, så han slipper å fytle oss. Så det er løyre ulike at det er drusselig til vanlig, jo eldre vi blir, jo mer skrøy vi blir. Vi vet at det er eldre folk, men det er ikke dette. For det er brått ofte at det er dette. Men kjærlig kraftig kan være fullt av lykke av henne. Og jeg har på det, det er som måneder. Og tøy er det at vi er frelst, som Paulus sier, vi kan late bra om. Det lass man östen säga vill vitta när tar skulle inte arva som vi ska. Tar skulle inte blanda sig upp i hattar. Tar skulle vara separera er ut. Och tu ser Paulus och det heter Galater men att tro i lust att vara. Nej, vi vill ta kon och frier från gode fär och herre och Jesus Krist. Vers 4. Som gav sig själv han för okkom för synder okkara för att bjärka okkom ut ur så nuvarande under höjden efter vilja Guds fär okkara. Vi är frälst och så nuvarande under hemmen. Vi är långt och nu, Jesus 2:6, vi är sett in i den himmelska hemmen. Jesus 8:3, vi är sittna vid alla andra resikning i den himmelska. Och Filippe Braun, vi är då himmelborgare. Vi är över Örvesen. Vi är över Halka, Hån. Vi är häva, arva, god i stegen 4. Jag ska ända vid tog. Kvä vill det här säga att arva, god. Jag vet att han är arvrockare. Jag vet inte, men jag vet. Lägg mest till att Paulus säger till Korint i 3 kapitlet att det klandras om det är Paulus är med över, Kefas är med över, Apollos är med över. Så säger han ett av vers 1 i 3 kapitlet i 4 Korint. Ungen rosa sig av människor. Allt är ju tyckare. Så säger han hur är 2. Täver Paulus, Apollos eller Kefas. Täver i höjmeren. Löv eller dig. Täver i täver i nuer eller täver i komaskal. Allt høyre tikkon til. Og tid høyre Kristus til, og Kristus høyre gode til. Så er du alt er tikkar. Du heldig kanskje at du sier på bæg til nek. Langer nu, og jeg vet alt i hånden. Jeg vet ikke hva det er mest. Jeg vet bare at jeg gjør øyre godt. At jeg gjør øyre nek. At jeg gjør fantastisk. Alt er langer okkara. Langer nu kunne vi suttje. Det var suttje seg her fantastiske andalige virene som vi er i okkom. Kære bror og syster, let okkom hese postje for å hukse om. Eri er en sykningarkjelta. Stjæli er fra gode. Liv er bæra fyrir mig sjálva. Olvarsamt. Men du er kattla. Hvordan einaste øyna du sier er kattla er til suyis. Og skal enda vi hesa. Og i 4 Korint kapitel 8-3. Vi må ans etter at vi ikke skilja rattvistgjeringsna og høylagjeringsna sundr. Høylagjering og rattvistgjering høyr sama. Skulle vi grøyna det ut så det kvörse. Her sier Paulus, han sier i Fyra Korint 8:3 vad han säger. Men är honom. Er och tid. Ui Kristus Jesus. Som är våren och vår bostäver. Från Gud. Och så säger han. Han är rättafrån. Han är och är rättvisen.
til rettusgjering, fyrgjering. Høylagjering, til det som langt stand nu, at det var mer høyl og mer halka, til øysten nu, til alt og hjørnet, og enderløysingen. Enderløysingen trykker vi mer av durdagjering av Jesus som atter, vi skal suttja, vi skal ombrøytas. Men kære tid, alt hans her. Vers 1, 2, 4 som skriver tann i roses her, roses her i herran. Vi kunde rosa honom, det som vi gör i herran, inte honom själv. Så tog jag endorlöst. God till vi galt det här, en huvan prus vid dyra blå i Kristus här. Nägg mer än det som tar vi för livet nu. Och vi tror att prästar så att vi skulle tjäna herran av Jesus Kristus. Så vi skulle kunna hans radikter. Vi skulle bära Kristus ut till fältet. Vi har vill först uppleva han själv och njuta han och liva han. Och att er att det inte allvar så måtte det vara så att og her har vi en gledelig postur og hugsa, lata best hugsa om hetta, ta við rutla postkarreg og ta við detta sjokoladna, ta søta som við skal meg. Lata kom minn nok sjálv ja, at er Kristus. Jeg vil arva, jeg vil alt og hjálm. Jeg vil verleg bruka til, så mine okter og alt det som jeg eier, og jeg øst, jeg tjera herran til ære. Som jeg sier jo enn for fyrr, hvert er en andalig tjernast hon, det er ikke en spurning hver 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 Gjer gjerne for ære herren, eller for meg selv. Hvis jeg gjer dette for meg selv, nedbøen, så det mye kjentallig. Måtte gjerne sikt noe, og etter noe til, at rannsak om meg selv, og velge hoks om dette, og gledelig påstå at hun blir sammen. For jeg vil prøve å takke deg for herren Jesus Kristus. Hvor er det ikke en underfod til samlet ikke for herren? Vi er ikke bare fire kjøver. For vi skulle ikke bøye av livet til Jesus kommer atter. Kristus er ui okken langt og nå. Lät oss välja uppleva detta. Lät oss välja njuta hendan arven som långt är åkara. Lät oss välja uppleva så det ständer i Jesus brev att känna kärlek av Kristus här som styr upp om allt vid. Och så ständer det långt nere så du kan göra längt ut om det som vid blir ett eller skilja vid kraften som åkken viskar av färg. Lät oss välja bergtidsen av Kristus. Lät oss minna oss av att vid är ändorlöst. Vid är galten. Jesus är galten fyra i åkken. Och han lönchist är att vara samman i åkken. Og njóta samfélag við okkur langur her fær. Men við gleði okkur næstin til Jesus kemur aftur. Það er hann verið að skal, það við skulum suttja hann andlit til andlit. Signa oss þessum verður sundarskólanum og bönnunni fær. Við býja fyrir að það skulum koma til trygg og hjálpa okkur öllum næstin. Við erum mötnu rundt að það mögja stæðan í Estrautinu og hver dag eru og fær. Lunga mjög undir bröra samkomi til að hver dag eru fær. Við býja þina signing. Lætt andan tala. Lætt Kristus vera litan upp. Það býja við þinn ærlig om og Jesu namn. Amen. Nummer 640. Jag har bara tusen tack för er anmälningar och nöjerna.